President, både saksordfører og representant Anundsen har hatt en god gjennomgang av de hovedlinjene i denne saken, som jeg også vil berøre, men jeg vil også konsentrere meg om det siste Anundsen var inne på, nemlig dette med endringen av hvem som kan sitte i valglokalet. Det står jo i meldingen at fordi at det er kort tid til valget, så skal dette gjennomføres i 2013, første gang. I 2013 så er det stortingsvalg. Det betyr med andre ord at problemet da vil være ganske lite, fordi det er svært få stortingskandidater hvis den går rundt i hver eneste kommune og ser hvem som er kandidat. Og jeg tror ikke det heller er så vanlig at i hvert fall de fremste på stortingsvalgslista sitter hele valgdagen og natta på stemmelokalet. Men jeg har selv sittet i stemmestyret flere ganger i Drammen, og det er stort sett medpolitikere som har sittet der. Men det som har vært en avgjørende ting for meg og for Høyre til å gå imot dette forslaget, er jo at man har en lang demokratisk tradisjon i Norge med at stemmestyrene er satt sammen med posisjon og opposisjon. Det er altså da representant for posisjonen gjerne som leder stemmestyr, men opposisjonen er også med. Sånn at det faren for at det skulle oppstå valgfusk, eller at den skulle påvirke i den ene eller andre retning, den ser jeg som liten. Det er klart hvis du kommer inn i et valglokale der det står 5 ganger Martin Kolberg og skal passe på at du avgir riktig stemme, eller 5 fra samme parti, så vil jeg si at det vil se litt spesielt ut. Men den tradisjonen har vi ikke i Norge. Og så har vi en annen ting i Norge som også statsråden er veldig klar over og veldig glad i, nemlig mange små kommuner. Og i mange små kommuner så er det en utfordring å få folk til å sitte i valglokalet. Særlig hvis den da skal gå over til en ren profesjonell ordning, der det er ansatte i kommunen eller andre som blir headhuntet for å gjøre den jobben. Det står i proposisjonen, så vidt jeg kan huske, at denne saken ikke har noen administrative kostnader eller økonomiske kostnader. Det er mulig den ikke har det for staten, men for kommunene vil den ha en betydelig kostnad ved, som Anundsen påpekte, at hvis den skal da faktisk betale de som sitter i stemmelokalet full lønn, gjerne overtid, de skal sitte der 2 dager og så videre, så blir det en atskillig dyrere ordning som gjør at mange kommuner som sliter med økonomi naturligvis vil vurdere dette når de da vurderer om de skal ha 2 dagers valg, hvor mange stemmelokaler de skal ha, og så videre. Så president, dette er et dårlig forslag, og jeg synes også det er litt spesielt at regjeringen også i denne saken trumfer gjennom viljen sin, akkurat som de gjorde i saken om e-valg. Da kan du spørre om kontrollen ved det. Nå skal jeg ikke gå inn i den debatten, den har vi hatt før. Men det at det er uenighet, der Stortinget er delt på 2 i flere saker som går på valggjennomføringen her i landet, det synes jeg er ganske oppsiktsvekkende, og det er litt skuffende at ikke regjeringen forsøker å bestrebe seg på et samlet storting når den skal behandle så viktige spørsmål som demokrati og valg. Så dette er et dårlig forslag, det bør ikke vedtas, og jeg synes i hvert fall ikke det er noen god idé å prøve ut ordningen i 2013 først, fordi at da er ikke problemstillingen veldig reell. Det er først når du kommer til neste kommunevalg at dette vil være en reell problemstilling, der du i små kommuner med 1000-2000 innbyggere vil få store problemer med å lære opp et valgmedarbeiderkorps, der du vil få store utgifter ved det, og der du antagelig vil bidra til å redusere muligheten for å avlegge stemme. Tvert imot så er jo det vi ønsker at det flest mulig skal ha muligheten til å avgi stemme på valgdagen i flest mulig valglokaler. Dette forslaget går i feil retning, og jeg kan ikke støtte det.